Nå vil jeg si at det ville være underlig om NRK hadde spilt en helt nøytral rolle i denne presidentvalgkampen. Mitt Romney har vel gått lenger enn kanskje noen annen til å si at, til at Trump er uegnet til å lede en stor nasjon, at han er en farlig mann med en karakter som har lik mennesker som har ført andre nasjoner ut i elendighet. En person som jeg vil kalle ikke bare en bulgarianer, men noe som vel mange også med et faglig uttrykk kaller psykopater. Tor Bjarne Bore var det først. Du synes at NRK ikke skulle spille en nøytral rolle? Nei, altså jeg mener at det må være lov til å være mer kritisk mot Trump. Altså noe også amerikanske medier har vært, altså de har hvor man i en helt annen grad har spurt om dette er en person som egner seg som nasjonal leder. Barack Obama fikk 66 millioner stemmer forrige gang, Mitt Romney 61. Trump får antagelig omkring 50 millioner, og mange av disse 50 millionene er mennesker som kan finne på litt av hvert. De har blitt direkte oppfordret til å ta, eller indirekte oppfordret til å ta livet av Clinton. Med fare for å starte diskusjonen, så er det sånn at det er jo noen ting i verden som er rett og noe er galt. Og vår oppgave, som jeg er veldig opptatt av overordnet, er at vi skal styrke demokratiet, vi skal styrke integrasjon, vi skal styrke være lim i samfunnet, vi skal jobbe for å aksepte mangfold og forskjellighet. Og det er klart at